kom han dit. Hei, og velkommen til en ny episode av MQAD, koding for nybegynnere. I dag skal vi se på if-setninger, betingelser, og det er noe som man må ha på plass for at programmet skal respondere på noe du gjør med programmet. Så for eksempel et program hvor du trykker på en knapp, eller hvis du styrer med musepekeren, eller du ønsker at den skal respondere eller svare på det du gjør med programmet, så trenger du det som heter en if-setning. Så jeg tenkte jeg skulle kjapt skrive litt grann om hva det er for noe. Så vi har da if-setning, og så if på engelsk betyr jo hvis. Så det kommer da en slags sånn betingelse da. Så for å skjønne hva, jeg dytter på musa samtidig her. For å skjønne hva dette gjør, så må vi også vite hva et boolsk uttrykk er. Boolsk uttrykk. Det er et uttrykk som enten er sant eller usant. Og det er særlig innenfor matematikk, så er det veldig lett å lage sånne ting, men man kan, språklig sett så kunne man sagt sånn, jeg bor i Norge. Det er en påstand. Og så kan man sjekke da om den er sann eller usann. Så for eksempel boolsk uttrykk eller boolsk variabel kan man godt si også. Variabel, det er kanskje det heter, boolsk variabel. Og så er betingelsen burde jeg kanskje vite. Boolsk variabel. Og den kan enten være true, som i sann, eller så kan den være false, som i usann. Så skal vi straks se noen eksempler på. Så hvordan er det man skriver sånne if-setninger? Da har jeg vært på Wikipedia. Så jeg har ikke den der dere skal se på, men jeg kan ta og klippe ut hva det står for noe. Hvis man går på conditional på Wikipedia. Så vil du se dette. Så if, så er det jeg mente i sted da når jeg sa boolsk uttrykk, det er da den her boolean condition. En boolsk betingelse. Så det høres veldig vanskelig ut, men det er egentlig bare et uttrykk som enten er sant eller usant. Sola er grønn. Det er enten sant eller usant boolsk uttrykk. Så, og dette er som man skriver det i veldig mange programmeringsspråk. If, og så en parentes, og så et eller annet, en eller annen condition. Hvis knappen er trykket på, hvis musepekeren er der og der, hvis en variabel har den og den verdien, så then, det er ikke akkurat sånn i JavaScript, men hva skjer da? Jo, det som står her, consequent. Altså det er, da kan du velge akkurat hva det er. Bytte bakgrunnsfarge, eller at det da skjer det noe. Så kan man også da si else, det vil da, det betyr at hvis ikke den der er sann, hva skal du gjøre da? Jo, da gjør du dette i stedet. Så tenkt eksempel da, så kunne vi sagt liksom, hvis sola er grønn, hva skal han gjøre da? Print hei. Ikke sant? Hvis ikke, så skal han printe sola er ikke grønn. Ikke grønn. Ok. End if. Så det er ikke akkurat sånn her man skriver det. Jeg kan vise hvordan man skriver det i JavaScript, men det er omtrent samme
Samme opplegg. Så når et program leser her da, så vil den gå og se if, og så ser den er sola grønn? Hvis ikke den er grønn, hvis sola er grønn, så skal han printe det, men han ser at sola er ikke grønn, så derfor går han til else isteden og printer at sola er ikke grønn. Ok. La oss gå inn og kode litt. Så vi har jo snakket om setup og draw. At setup er noe som skjer med en gang du kjører programmet. Draw er noe som går om og om og om igjen. Som går rundt og rundt, som jeg sier. Og det kan vi benytte oss av nå. Vi skal lage noen variabler. Og så skal vi bruke det til å se hva som skjer når jeg bruker en sånn if-setning. Så la oss bare kalle en variabel for x. Og den starter på 100. Og så går jeg inn i draw, og så skal jeg tegne en sirkel med den x-verdien og y-verdien 50. Og så skal vi ha en diameter på 40. Jeg tar litt større da, siden det er så gærne i dag. Ok, så da tegner den en sirkel. Og den tegner den da med koordinatene 100 er x-koordinaten, 100 piksler bortover, og så er det 50 piksler nedover. Okay. Så der er sentrum, og diameteren her, altså hvor mange piksler den er her, sånn diametralt avstand, det er 100. Ok. Så nå kommer det som blir gøy. For det jeg kan gjøre nå, er at jeg kan oppdatere den x-variabelen. Den skal ikke være lik 100 hele tiden. Jeg vil at den skal øke. Så da skriver jeg etter det, så skriver jeg da at x, den setter jeg lik til å være seg selv, altså det den var, pluss 1. Og da ser vi det. At denne flotte sirkelen vår, den sier morgenen, stikker av sted. Ok. Vi kan jo for moros skyld ha litt farger her da. Det er jo litt tråkig med sånn grått. Så da husker vi RGB. Så tar vi en litt sånn rødaktig farge da. Sier 50 og 100. Vet ikke hva slags farge det blir det. Fin, nesten som genseren min. Nesten. Ok. Vi kan også ha en fill på sirkelen vår. Den kan være blå, RGB. Så da tar vi en B er 100, blå 100, som blir sånn mørkeblå. Fint. Så det som skjer nå er at den draw-funksjonen, den går rundt og rundt og rundt og rundt. Og sirkelen bare forsvinner ut fordi den x-verdien, den øker da til noe som er større enn hvor mange piksler vi har på skjermen. Så når x-verdien er liksom større enn 400, så er sirkelen på vei ut. Og da når den er på, hva blir det da, 450, så vil du ikke se lenger sirkelen helt tatt. Jeg fikk et spørsmål om disse mellomrommene som jeg setter. De her har ingenting å si for koden. Så rett og slett, vi kan ha så mange mellomrom vi vil. Og grunnen til at jeg har det med er at det er lettere å lese kode når det er ikke alt er klumpa sammen i en liten... Altså jeg synes det her blir mer rotete da. Da kommer det en sånn liste. Det er som sånn rett etter hverandre. Ok. Men, vi drev jo holdt på med if-setninger. Kanskje ikke så pent dette her. Det er jo ikke noe. Jeg håper dere klarer å lese det.
Ok, så det vi ønsker da, det er at denne sirkelen som beveger seg, ønsker at den ikke skal bare forsvinne ut i solnedgangen. Vi ønsker at den skal komme tilbake igjen. Så da trenger vi en if-setning. Og det vi gjør da er å skrive if. Og i JavaScript så må vi ha disse vanlige parentesene her. Og der har vi det boolske uttrykket som jeg snakket om sist. Så det vi kan gjøre da, det er å si at hvis den x-variabelen, den som driver og oppdaterer seg, hvis den blir større enn bredden på skjermen, 400. Skal vi se hva som skjer da. Det er det boolske uttrykket. Så det her sjekker den, altså nå driver den, x-en starter på 100, og så blir den 1 større, og så ser vi her at, så sjekker den, er x-verdien større enn 400? For hvis den er det, da skal den gjøre dette her. Da skal den sette x-en til å være 100 igjen. Skal vi bare se hvordan det ser ut. Og nå har jeg ikke med noe else eller noe sånt nå. Det som er betingelsen her, det er det som står her. Det er på en måte det som skal være oppfylt. Og hvis det er oppfylt, så skjer det som står mellom de to krøllparentesene. Så la oss se på denne flotte her. Ja. Så da ser vi det at den bare hopper tilbake igjen. Fordi akkurat når x er 400, så vet den at at da skal x-verdien settes tilbake igjen til 100. Altså det er det den startet med da. Men hvis vi har lyst til å lage en litt sånn litt mer pen animasjon, her er det sånn hopp, den hopper, så kan vi legge inn at jeg sa at sin diameteren er 100, så blir radiusen 50. Så hvis jeg nå sier 450 her, og så sier jeg at den skal være x-en skal kunne gå tilbake til 0, så vil du fortsatt få en liten sånn hopping, skal vi se her. Pop, så kom den dit. Så jeg må sette x-en til å være minus radius, altså minus 50. Da kommer den liksom på baksiden av canvas igjen. Så da får vi en slags sånn jevn og fin strøm. Så det her er altså da en if-setning i sin enkelhet. Dette er da boolsk, altså det er ikke helt riktig å kalle det boolsk variabel, men det er et boolsk uttrykk da, eller boolsk, hva de kalte det på Wikipedia, boolsk skrevet over condition, betingelse, en boolsk betingelse. Så kan vi også ha med else. Nå vil jo det bli kanskje litt rart i det tilfellet her, fordi den vil jo ikke være, altså else vil jo da være når den ikke er større enn 450, men det vil jo nesten aldri være, fordi jeg setter den jo tilbake igjen hit til minus 50. Så da vil den vil bare gjøre dette her hvis x-en er større enn 450. Ok. Så skal jeg gjøre en feil med vilje her. La oss sjekke, hvorfor kan jeg ikke skrive x lik? Det skjønner han ikke til og med, vi får bare skjer ingenting. Han skjønner ikke det. Da står det expected a conditional expression and instead saw an assignment. Assignment betyr assignment, altså hva heter det her da? Dette er en alik som gir x en verdi. Så det som står her er ikke det som kalles en boolsk condition, betingelse.
Dette er en, jeg sier vi at x skal være lik, settes lik 450 inni her, så det vil den ikke skjønne. Det som er inni her, det skal være boolsk. Jeg har sagt det ordet mange ganger. Og i programmering, så når man skal ha et boolsk uttrykk som er lik, så er det dobbelt av lik som er greia. Så når du tar dobbelt av lik i programmering, så betyr det at x, du spør, er x lik 450? Det er et slags spørsmål. Så det tror jeg vil funke her. Grunnen til at det av og til ikke funker, og som gjør at det egentlig er bedre å ha større enn, sånn som jeg viste i sted, det er at når den er større enn, så vil du ikke ha noen sånn avrundingsfeil. Det skjer jo ikke akkurat her da, for nå legger vi på bare 1. Men i programmer så kan det ofte bli litt tullball. Så jeg liker å ikke ha dobbelt er lik i sånne eksempler som det her da. Ok, så det var et eksempel. Vi kan ta et eksempel til. Så vi kan bare slette det. Vi kan beholde fargen. Vi kan egentlig bare fjerne hele draw. Bare bruke setup. Bare skal skje en gang, og så skal jeg printe til konsol. Så vi kan ta det samme, litt samme eksempel som jeg hadde i sted. Vi kan ta la A være lik 5. Og så kan jeg si if A er større enn 2. Hva skal skje da? Jo, da skal han printe A er større enn 2. Og hvis den ikke er større enn 2, altså hvis ikke den der er oppfylt, så sier jeg else, og så er det nye sånne parenteser, og så sier jeg print A er ikke større enn 2. Ok, så ser vi litt hva som skjer her nå. Så det vi kan forvente nå før vi trykker play, det er at A er jo 5, og det er større enn 2, hvis jeg har sjekket. Så det betyr at da skal han gå inn her og lese, er A større enn 2? Det er som en slags spørsmål. Ja, det er den. Da skal du gjøre det som står der. Og så vil den ikke gjøre det andre. A er større enn 2. To utropstegn, det er ikke to fakultet. For de som vet hva det er. Men det er fortsatt riktig statement da. Ok, så hvis jeg sier nå A er 0, A er ikke større enn 2, da vil den gå inn her og spørre, er A større enn 2? Nei, det er den ikke. Da går den inn her og sier at A er ikke større enn 2. A er ikke større enn 2. Så det er if-setninger. De brukes veldig, veldig mye i programmering. Boolske variable. Jeg kan vise det også. Jeg kan si ja. Så jeg kan lage en variabel som er enten true eller false. Jeg kan si at A er true. Da ser du at den blir rosa. Det betyr at den har nå det som kalles en boolsk variabel da. Det vil si at den går inn og ser er A, eller altså, det er en variabel som enten er sann eller usann. Så det jeg kan gjøre nå er da if A er true. Jeg tror faktisk ikke vi trenger å skrive dobbelt er lik true. Jeg tror du egentlig bare trenger å skrive sånn. Vi kan sjekke det etterpå. Så print. Hei.
Det har skjedd noe med parentesen her. Missing after argument. Ja. Sånn. Vi må ha parenteser inn rundt det vi skal printe ut. Hei. Så A er true. Og jeg tror også vi kan bare ta bort det. Så hvis A, så skal du printe hei. Ja. Hvis jeg sier A er false, så vil den ikke printe her. Huffa meg. Ok. Jeg tror det holder det. Det er i hvert fall basic if-setning. Det jeg tenkte i neste video er at jeg skal programmere et lite program hvor vi bruker alt vi har lært det nå. Så stay tuned for det. Hvis dere har spørsmål, eller hvis dere lurer på noe, så bare still spørsmål i kommentarfeltet. Så blir jeg veldig glad for det, og så svarer jeg. Yep. Vi ses!